ganske sjelden faktisk i en forleggers liv så kommer det inn et manus i posten som er helt unikt. Og det har vi opplevd denne vinteren og våren, at det kom inn en bok som førsteredaktøren tenkte, oi, hva i all verden er dette? Og så når hun fikk jobbet med ham, så ble det noe som hele forlaget tente på. Og da var vi utrolig spente på om kunne dette bli det vi drømte om. Jeg begynte å sammenligne med Huckleberry Finn, Skyskraperengler, Tante Ulrikkes vei. Og noen sa, ta det litt med ro. Og så, heldigvis, så kom anmeldelsene, og det viser seg da at verden er nesten like åpne som oss. For den har fått nå utrolig kritikk. 4 femmere foreløpig. Og VG konkluderte for eksempel med en veldig, veldig fin bok. Og i går så kom bok 365 med en anmeldelse som jeg bare vil lese opp konklusjonen fra. For den tenkte jeg, det, da skjønner dere litt. Norge trenger kanskje covid-vaksine. Men bokbransjen trengte denne vitaminsprøyten fra Gulrøtt Sharif. Ta godt imot vitaminsprøyten, Gulrøtt Sharif. Du er debutant, ny i dette. Ja. Men hør her da. Det er årets sensasjonsbok, sier vi. Og etter hvert så begynner jo hele verden å si det. Hva, ja. Det skal du bare tro på. Det er vi som kan dette. Hva slags bok er dette? Det er en oppvekstroman. En ungdomsroman. Intensjonen er at den skal leses av alle, egentlig. Det er det jeg hadde som mål når jeg skrev den. Handler om 15 år gamle Mahmoud, en artig type. Kjapp i replikken. Ja, vi skal gå litt inn. Ja. Nå var du veldig kjapp også. Ja, det var så vidt jeg liksom, hører jeg hva han sier. Ja, det. Men ja, det er en ungdomsroman, og så har vi sammen blitt enige om at det er en roman som når ut til oss alle. Mm. Og hva tror du er det, før vi går inn på personer og form og sånn, hva tenker du er det, hvorfor tenker du at den kan nå til alle? Ja, nei, jeg skjønner ikke det selv, egentlig. Freudis på 75 skrev til meg på Facebook her om dagen. Lettere rødvininfisert, sa hun at hun var unge mann og legger meg, sa hun også. Bente på 65, og dette er ikke tullet, ja. Hun har skrevet til meg og sier «Jeg digger deg, bror», sier hun. Kult, Bente, liksom. Så, under Lindell digger den. Men jeg vet, altså, jeg har ikke noe svar på det. Men det er utrolig kult at den har fengt så mange. Og at de har skjønt språket, da. Så det synes jeg er kult. Det er jo morsomt at du har fått et voksen publikum da, fra 65 år oppover. Ja, men også yngre. Men jeg tenkte for at vi nå først skal kunne kjenne litt hva slags bok er det, så kan du lese den første begynnelsen på romanen. Ja, det er litt drøyt kanskje, men det er kjempedrøyt, og det er det som er så fantastisk. Og bok 365 skrev også at det er kanskje, først så skrev hun Nora Stenberg at det er kanskje årets beste start. Nei, det er kanskje tiårets beste start, så vi bygger opp forventningen når vi nå hører debutanten lese for første gang. Det er forfatteren som leser. Forfatteraren? Mm. ja, skal vi... Ja. Ja, du må begynne på starten da. Ja, nei, jeg bare tenkte hvor drøyt skal jeg... Ja, bare les. Okay, det er du som har skrevet teksten. Men det er så jævla flaut å lese etter det. Ja, det er ganske pinlig stoff, bare som det er det. Sommerferie, altså. Veldig deilig for norske nordmenn, men jeg lover deg, ikke noe deilig for oss utlendinger uten penger. Hva skal vi gjøre da? De har sånn sjøhytte, fjellhytte, havhytte, fastlandshytte, skysthytte. Sånn der læreren lærte oss. Ja, sånn der kjærgårdshytte, mann. Pluss Sverigehytte, du vet, Nesoddenhytte. Tenk deg, de har hytte rett ved Oslo. Ikke at alle norske nordmenn kommer fra Oslo, men da jeg hørte det, jeg holdt på pæs ut. Liksom, du vil ha utedo. Du bare kjører litt bort fra Oslo til utedo. Og så er de der i flere uker. De plasserer de hvite og rosa rumpene sine på sånne dritskumle svarte hull. Og så er det glass med dritt under dem. Jeg får hjertetakk av de dungene. Jeg får sånn noia, mann. Jeg tenker sånn, brorsan.
Følgende, som det heter på finnorsk. Bro, pappa min tok ikke tog og konteiner til Norge gjennom Tyskland og Danmark for å bæsje ute. I utedo med sånn skjev trevegg. Bygning som holder på å falle. Han kom til vakre lange Norge for å bæsje inne. Hvis han absolutt skulle bæsje ute, da vi har masse, og jeg mener masse jord ute i Pakistan. Problemet er, i Pakistan er dritgiftig slange, mann. I Norge er det sånne små, søte hoggormer med sånne hoggetenner. Jeg ler, mann. Jeg har sett dem 100 ganger når jeg går rundt Groruvannet for å finne meg selv, for å få indre ro fra lillebrutterne og foreldrene mine. De er så ufarlige. Ikke de familien min, men hoggormene. De sløver over stien helt chill. De koser seg fordi de lever i Norge. I Pakistan hadde jeg fått balleklapp av slanger. For det første hadde jeg ikke gått på tur rundt noe vann der for å finne meg kjern. Nordmenn lærte oss å finne seg kjern. Pakistanske foreldre tar sandal og smekker deg så hardt at du ikke finner utgangsdøren engang. Hvordan i helvete skal du finne deg kjern? Ja, skjønner dere, folkens. Sånn er det. Det er en helt utrolig morsom form. Og hvordan turte du det egentlig? Altså, du bare lapper til, for å si det sånn. Jeg var jo frustrert da, og sinna, hvis jeg skal være ærlig. Og tenkte jo at nå skal jeg vekke noen av disse jævla forlagene nede i byen. Så jeg pakket jævla mye punch i 12 sider. Ja. Og det er de 10-12 sidene hun dama, eller hun anmelderen fra bok365.no nevner. Og så tenkte jeg sånn, ja, nei, nå. For jeg hadde egentlig skrevet en barnebok før denne. Ja. Ja. Men så eksperimenterte jeg med noen stemmer, og så landet jeg på Mahmoud på 15. Og så var det kult, og så vekket jeg jo dere da. Ja, det gjorde du med et brak, og vi er utrolig glad for at vi ikke sov i timen, fordi din redaktør og du har jo da skapt denne boken som ja, var ment som en ungdomsroman, og som vi nå tror at hele Norge bør lese, fra alle de gamle damene som sender deg meldinger på Facebook til alle de unge. Men fortell litt grann mer om handlingen, for det handler om Mahmoud som er 15. Fortell om han og hva han... Han sitter jo utenfor blokka si på østkanten i Oslo, og filosoferer og funderer litt over livet. Og så kommer... Altså, og så føler han seg kanskje litt sånn fra en familie med dårlig råd, føler på et utenforskap. Og det er derfor jeg startet den sommerferien sånn som jeg startet om. Og så, ja, etter hvert så... Og så har han en somalisk venn. Ja, en kompis. Enøyd Arif. Enøyd Arif, ja. Fortell om hvorfor han blir enøyd. Det er også veldig drøyt. Hvis en hvit mann hadde skrevet dette, så hadde vi vært nå anklaget for ekstrem rasisme, eller kanskje ikke? Kanskje ikke. Nei, fortell, det er så morsomt at... I litteraturen så er det lovet. Ja, det er bra. Han fikk jo CD kastet i det ene øyet av moren sin, som mente at han hørte på for mye afroamerikansk musikk. Og hva sier moren da når han, Arif, er litt skuffet, 15 år, og bare blind på ett øye? Ja. Hva sier moren da? Officeren, kan jeg si det her? Ja, det må du jo. Ok. Altså, du må lære deg at det er litterært publikum tåler ganske. Ok, greit. Tåler i hvert fall boken. Hun sier, det går bra, Arif. Men jeg husker ikke resten, men hun sier noe lignende sånn, hvis jeg mister deg, så går det bra. Jeg og faren din bare lager en til. Nei, ja, den tror jeg er inne. Den er noe Marianne Strøk. Altså redaktøren din, for det står... Det er ikke så farlig med at ikke du ser så godt, for du har 7 andre søsken som ser for deg. Men uansett, det er i hvert fall en sånn tøff tone. Og jeg synes også det er veldig søt at denne pakistanske familien, de har en opppussing, og da liker de at det er noen hvite som gjør det for dem. Polakker? Ja. Og det er også en opptur da, at... Ja, du må jo fortelle. Ja, men det er for drøye greier. Det er for drøyt. Du må kjøpe boka. Ja, det er beste teaseren. Kjøp boka. Den er for drøy. Les den hjemme med te og pledd rundt. Få den sendt i en nøytral pose. Ja, et eller annet. Miljøvennlig nøytral pose. Men da kan vi si det sånn at det som gjør det morsomt, for vi skal ikke avsløre alt, selvsagt, men... Vi må avsløre at det som gjør at Mahmoud får en guidetur i Oslo,
er at han får en onkel på besøk fra Pakistan. Mm. Fortell litt om... Ja, han viser onkel rundt omkring i Oslo. Ja. Det holder med Oslo, for de har ikke råd til å reise lenger til Oslo. Nei, men det er mer enn sterkt nok for denne onkelen. Mm, det er noe nytt for han. Han... Og han, når han kommer til Vigelandsparken... Ikke sant? Ser, ja, han blir litt frustrert, for å si det på den måten. Og da tenker Mahmoud, når han blir frustrert av statuer, hvor drar vi da? På nakenstranda på huk, ikke sant? Men ja, så det, alle skjønner at det, her er det utrolig mye moro, og før vi går inn på litt alvor, så er det sånn også at det, jeg har alltid tenkt det, jeg synes det er litt utfordrende på indisk eller pakistansk restaurant at det er sterk mat. Ja. Men så trodde jeg at dere da hadde en helt annen fordøyelse, men her, du er opptatt av det samme. Ja. Vi har noen retter som gjør det vanskelig å sitte på en sofa etterpå, liksom. Ja. Ja. Og det, det er det sånn at moren til Mahmoud tar det ut? Ja, hun tar ut frustrasjonen. Men, nei, men hun tar det bokstavlig ut av blokka og liksom... Ja, hun har sånn FN-møte ut av vinduet, ja. Med nabokonene, ja. Hva skal vi gjøre med denne rumpa til? Ja, mannen min som hele tiden spiser ganske chili, sterk mat. Og man må kjøpe, eller Mahmoud må gå til butikken og kjøpe biola og yoghurt for at... Ja. Hele tiden. Det, det høres ut som en fryktelig oppvekst, men... så det er en oppvekstroman også, men så gjør du noen ting, vi skal ikke avsløre heller, men det er også noe mer enn alt dette som er veldig gøy. Så du ønsker å fortelle en historie om noe mer. Kan du fortelle litt grann uten å avsløre hele poenget? Det er litt vanskelig, men altså, det, jeg putta jo en liten twist i boka da. Med en lillebror som føler på litt annerledeshet og litt forskjellighet. Ja. Og der kom pedagogen i meg ut, og det var litt sånn barneskolelæreren. Ja, fordi som, du er en lærer. Ja. Vi skal komme tilbake til det, men jeg synes du kan si at det Ali sliter litt med er, eller fortell hva er det Ali har lyst til å... Han har lyst til å bli Ali, ja. Ja. Han sliter med skjønnsidentitet, eller finner det utfordrende. Ja. Så, og, og det er utfordrende i mange hjem, men ja, jeg tenker det er ikke minst det kan, er det tradisjonelt pakistansk hjem. Men også tradisjonelt norsk hjem, tenker jeg. Ja. Mm. Det er mange som... Og da er det, det handler om det, men... Du har da valgt å lage en satirisk utfordrende roman som også er litt politisk, og Siv Jensen får kjørt seg, og det, de er mange. Ja. Og i tillegg så ønsker du å si noe om unge. Ja. Når jeg først fikk sjansen, så boltra jeg meg. Ja. Da var det bare, jeg koste meg. Jeg tok og bare jamma på. Og det funket. Ja. Og da, da kan du fortelle, for egentlig så er du... Nå, eller før du nå blir forhåpentligvis en stor forfatterstjerne, så du er lærer. Så hvordan har du kommet nå til at du skulle sende inn et manus? Og jeg hadde jo en forfatter ganske lenge, helt siden han var 14 år gammel. Og forfatterdrømmen ble litt sterkere når jeg var 22-23. Mm. Og så gjorde jeg ikke så mye med det, fordi jeg ville liksom gå den trygge veien da, med utdannelse. Og så er jeg ferdig med barn og så videre. Og så etter at jeg så at sønnen min på 3 på den tiden var litt mer selvdreven, så begynte jeg på en måte å skrive litt da, følge forfatterdrømmen. Ja, men hvordan, hvordan fikk du, ikke sant? Det, vi har jo, vi, i hvert fall jeg, har mange fordommer, så vi tenker, ja, ja, hvordan ble du opptatt av å være forfatter? Altså, hvordan kom den drømmen? Jeg har lest veldig mange bøker. Ja, så du har en barndom med... Masse litteratur. Masse bøker. Ja. Jeg gikk på barnehage over Grineløkka bibliotek. Der gikk man Grineløkka. Ja. Da var det bare å gå ned trappa og komme inn i bøkenes verden. Ja. Så det var kult. Så du har det inn fra veldig tidlig? Ja, det ble veldig tidlig. Og, men hva slags, hadde du noen forestilling om hva slags forfatter du skulle bli? Jeg digger jo Jon Espe. Ja. Jeg skulle skrive krim. Jeg har vært på krimkurs og sånt. Ja. Men har du truffet Jo? Nei, ikke noen. Kanskje det kommer. Men jeg var veldig tidlig fascinert av Jon Espe. En av grunnene var nok at naboen til Harry Hole, jeg har jo sagt det i VG og sånt, men han var jo pakistaner. Og Harry Hole hadde en kul tone med naboen.
Og det synes jeg var kult for en 14-15 år gammel pakistansk gutt, Oslo-gutt. Så er jo det stort at man blir inkludert indirekte da, i en kul bok med Harry Hole-karakteren liksom. Så det var kult. Og så leser jeg leser hele tiden, og så hadde jeg lyst til å bli forfatter sånn, når jeg vokste opp da. Og da, når du da, og så har du vært lærer, og så ga du ikke opp drømmen likevel da? Så, nei, hva... smiska med kona om at hun måtte legge barna, så jeg kunne få skrevet boka. Ja. Så det funket. Og da kom liksom Mahmoud for deg, og så... Ja, jeg eksperimenterte med mange stemmer. Og jeg vil egentlig, jeg fisker etter litt sånn skryt, for da kom Cappelen Damm som en åpenbaring for meg, men jeg trodde vi hadde instruert deg på det. Vet du hva? Jeg du må ikke klø deg på mikrofonen, den er jævlig vond, jeg kjenner det samme. Jeg var egentlig sint og frustrert, og ikke for å være frekk, men jeg skrev boka på pur faenskap for å komme inn, få foten innenfor et forlag. Ja, og hva var det i faenskapet som da førte til at vi våknet? Det jeg skriver går i meta og skriver. Hør her, norske nordmenn digger at en utlending skriver en roman. Ja. En utslepen diamant. Kan ikke du, gidder du det å lese baksiden? For det er akkurat det, som vi litt sånn i boksirkler tenker. Det er tenker. Ikke for å være skip mot norske nordmenn. Jeg er veldig men glad i norske vi, nordmenn. Men vi tåler det her i et dannet selskap. Ja. Hør her da, grunnen til at jeg skriver denne boka er fordi norske nordmenn digger sånn. De elsker at en utlending, muligens litt undertrykket og uslepen diamant, sitter og skriver en bok eller to om hvordan det egentlig er å være svarting. Du vet, de tror vi skal bøffe veska deres med en gang vi kommer i nærheten jo. Bedre å lese bok, bror, på avstand, med en kopp te ved siden av, kledd rundt kroppen, slapper av, du vet. De går kanskje til sånn vinmonopol og kjøper tæteste eller petit chateaubløte, økologisk vin eller hva faen, inviterer venner og veninner, snakker sammen om bok, boksirkel, ikke sant? Også de bruker sånne vanskelige ord. Hva er hovedpersonens patos? Bla, bla, bla. Gratulerer med dagen, forresten. Ja. Ja, nå begynner det å bli varm når du kan gratulere lydmannen samtidig. Ja, må det. Vi fikk intim kontakt. Men det er jo så herlig, fordi det er klart du tar en del på kornet her. Og hvordan er det nå å være inne i denne varmen blant disse nordmenn som... Ja, men det er kult det. Altså, men ja, det er kult. Skrev jo litt stand-up-komedieaktig, egentlig. Det var litt sånn sceneopptreden. Ja. Ja. Så det funker. Hva tenkte du? Vi har jo... heldigvis skrytt av deg fælt på forlaget før anmeldelsene kom også, men hva var forventningen din nå når boka skulle komme ut? Jeg visste at den kommer til å, og det er ikke for å være sånn høy på seg selv, men jeg visste at den kommer til å kikke litt ass. Fordi det var intensjonen. Kikke litt ass, det er jo ikke så vanlig. Sparke rumpe, rett og slett. Ja, jeg visste jo det. Ja. Altså, du må nesten ha trua når du bare har liksom en sjanse. Så må du på en måte, ikke sant? Da må du levere. Og hva tenker familien din nå da? Veldig stolt, alle mann. Ja. Ja. De kikker litt chili-ass. De kikker litt chili-ass. Men det er ikke sånn at vi feirer med chili og sånt da, altså. Men hva, vi håper og tror at dette tar både Norge og verden med storm, men hva tenker du da, hva gjør du nå? Nå driver jeg og skriver på mye annet. Ja, så du har tenkt å lage flere bøker? Ja, jeg har jo skriveklø og skrivesyke. Ja. Det er litt sånn, man ser det litt i boka. Og din redaktør og forlagssjef og mange, vi er jo, mottar jo noen meldinger fra deg. Du er jo relativt... du ser det på beina mine nå. ADHD-skriver. Jeg tror jeg har noe. Jeg tror jeg har noe. Jeg ser det på sønnen min, og han må også ha noe. Ja. Så det er hele tiden, ja. Det er ikke bare på skriven. Ja, jeg er en veldig energisk type. Ja. Ja. Men det er kult. Ja. Det hjelper da. Absolutt. Det er applaus for hør her av dere. Gulle, Sharif, er jeg sikker på at vi kommer til å... Altså, for det første, dere må lese boken. Det er en helt ny, fantastisk stemme. Og jeg er helt sikker på at han etter hvert blir en slepen diamant for oss i de boksirklene vi har. Og så håper jeg at du tar vare på den gærenheten og det ville du har, for det er... en berikelse for norsk litteratur. Hjertelig. Det er lov å være crazy. Tusen takk, Gulles. Hjertelig.